I denne videoen så skal jeg rett og slett unboxe noe som må kunne sies å være egentlig et slags vintage-produkt etter hvert. Jeg snakker om denne godbiten her, Detective Pikachu Treasure Chest, så bli med og ta en kikk på det som ligger inni her. Altså, vintage kanskje å ta litt hardt i, men vi skal i hvert fall tilbake til Sun and Moon-settet. Og så jo dette her da fra det året hvor filmen kom, og nå husker jeg ikke når det var i farta, det jo litt nuba når jeg ikke har undersøkt det, men sånn 2019 eller 2020 eller noe sånt. Kanskje ikke 2020, for det var koronaåret, det tror jeg hadde husket. Men uansett, et gammelt produkt som ute av produksjon for lengst, det ble jo laget i et veldig, veldig lite opplag for å commemorate selve den Detective Pikachu-filmen. Og den begynner å bli gammel nå, så det er jo ikke så rart at det her begynner å bli vanskelig å få tak i. Jeg har ikke kjøpt det her i noen norsk butikk, jeg fant ingen i Norge som hadde dette her inne på lager. Så det er kjøpt fra USA via Amazon. Så sjekk ut det. Her står det jo for så vidt hva vi får, men vi kan jo åpne opp og se. Det jo litt mer spennende. Da det en liten sånn lås her, som jeg bare åpner der. Og så det jo klart til å åpne opp. Her ligger det, vet du. Check it out, folkens. Check it out. Dette jo da selve gullet. Dette veldig spesielt, det har jeg sjekket på forhånd, det veldig spesielle packs, fordi disse veldig små. Jeg tror det fem kort eller noe sånt i hver. Og så får man Sun and Moon, ja det var det jeg sa, ikke sant? Sun and Moon, vanlig pakker i tillegg, det kan vi komme tilbake til, men i første omgang så det altså disse her. Detective Pikachu pakkene, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 av de. Og det jo som dere ser her 4 additional game cards. Så det ganske lite da. I en vanlig pack så det jo 10 additional game cards. I disse her spesielle Detective Pikachu pakkene så det kun 4 rett og slett. Så det jo veldig lite. Fordelen her jo sånn sett at settet helt miniatyr. Altså det sies at det sies at 151 et lite sett. Men hvis du snakker om små sett, så jo for det første Pokémon Go jo mye mindre. Men Detective Pikachu da et veldig, veldig lite sett. Men jeg tror det totalt 18 kort eller noe sånt bare. Så nå begynner det å bli vanskelig å få tak i produkter fra den serien her, ikke sant? Det ble laget noen forskjellige produkter. Blant annet den Treasure Chesten vi åpner nå, pluss noen sånne andre collections. Og av de så det bare en eller to til i det hele tatt greid å finne på Amazon, så det flere av produktene i den serien her som rett og slett allerede totalt skrapet fra markedet. Så da skulle man jo tro at det var litt vanskelig å fullføre settet, men siden settet så eksepsjonelt lite, 18 kort, så skulle man kanskje tenke at det var mulig å fullføre det likevel. 3, 4, 5, 6, 7 pakker Detective Pikachu, og så det to pakker Sun and Moon Guardians Rising. Dette jo litt spennende, for dette jo vintage på en måte. Jeg vet ikke hva den sånn formelle definisjonen på vintage men dette jo forrige generasjon i hvert fall. Så det jo kort da som begynner å bli veldig vanskelig å få tak i. Veldig spent på de. Og så det mer inni her. Det jo da en sånn coinflipper med den karakteristiske Detective Pikachu-hatten. Skal vi se, her det noe, ja, sånn. Det den. Og så det en ting til som falt ned der. En pin. Det som jeg pleier å si, jeg jo ikke en pinsamler, jeg jo en Pokémon-kortsamler. Men jeg synes jo noen av de pinsene her ganske kule, og den her en av de som jeg synes var litt kul, altså. Så den skal jeg ta godt vare på. Coinflip. Og så til slutt så det noe klistermerker bare, eller? Nei, det en ting til da. Det ok, ja, for det klistremerker. De kan jeg kanskje hive i en giveaway, vi får se. Og så aha! Ok, det sånn notatblokk, ja. Det jo da fordi Detective Pikachu jo detektiv, og når du detektiv så må du jo notere clues, og det jo også i spillet Detective Pikachu og toeren Detective Pikachu Returns, så det jo veldig mye sånn basert på at du deduser og skriver ned clues i en sånn bok, da. Så dette jo da for å commemorate detektivkomponenten av den filmen, og etter hvert spillene. Så det det vi får.
Det som litt antiklimaks her nå, at jeg skal ikke åpne noen av de packsene her nå, her i denne videoen. Det skal jeg gjøre på en live på TikTok i morgen, for de som ser denne videoen her i kveld. Jeg vet ikke om jeg tar alle. Jeg heller mot å ta alle. Det blir jo tidens live. Da skal jeg ha 10 pakker 151, pluss disse sjeldne Detective Pikachu-pakkene, og to Sun and Moon-pakker der. Har vurdert om jeg skal dele litt utover, for dette jo veldig mye kort og ganske sjeldne kort, eller ganske sjeldne packs etter hvert. Men vi får se. Jeg heller mot å bare ta alt i én. Så det blir veldig gøy. Håper på hits, og jeg håper jeg klarer å få flest mulig kort til å fullføre dette bitte lille settet, som jo som sagt bare har sånn typ 18 kort eller noe sånt. Så det jo få packs, men jeg må jo prøve, og så lenge det finnes, nå det jo som sagt, det ett eller to produkter til den serien her, det fortsatt mulig å få tak i på Amazon eller andre nettbutikker fra The United States of America. Så de må jeg selvfølgelig også kjøpe, så jeg kommer nærmest mulig å kunne fullføre dette settet her også. Men som en kompensasjon for at det blir som antiklimaks nå, ikke sant? Jeg sa at, altså jeg teaser jo, jeg har en unboxing-video med masse sjeldne packs, og så åpner jeg ingenting. Så som en kompensasjon så skal jeg åpne en pakke Twilight Masquerade og se om vi kan få noen big hits. Her sånn. Caretaker, Glimmet. Dette jo det nyeste settet. Lampent, Poltergeist, River Room, Ogre's Mask, Sun Flora, and then, let's go, let's go. Ikke noe på første. Det en big fat miss. Hva med neste, folkens? Hva med neste? Kan det være big hit? Det Neida. Swirlks. Nok en miss, men vi har fortsatt en mulighet. La oss se, la oss se. Let's go, let's go, let's go. Og det miss på siste også. Kult kort da, Zapdos. Men da ble det miss, miss, miss i denne omgang. Trykk gjerne på like og follow og kommenter og all that good stuff, så hjelper dere meg å få denne kanalen her ut til folket. Takk for at dere så på. Bye. Bye.